klokken 12. Ja, riktig godt nyttår, alle værvenner. Her er været for Merida, San Miguel de Salinas og Stavanger. Her i Merida starter dagen med ganske tett tåke og lite utsikter til så veldig godt vær, men slår jo været til, sånn som det ofte gjør her, da, med å bli mye bedre enn varslet. Tåken den i ferd med å lette, og det ser vel ikke ut å bli så helt håpløst i dag, til tross for at været var varslet til å bli temmelig grått. Men jeg tror det er bedre i San Miguel de Salinas. Hvordan det er i Stavanger? Jeg vet det er i hvert fall lite regn på langtidsvarsel i Stavanger, men det skal regne litt lite middag i Stavanger. Så vi har det bra her i Merida, som dere ser, men vi får ikke mer enn 16 grader. Skal vi høre hvor mye de får i San Miguel da? Det får vi nå rett etter denne. Jeg tror ikke det kommer regn her, men det trenger vi jo. Men over til San Miguel. God morgen her fra San Miguel. 1. januar 2018. Været her i San Miguel i dag kommer det bli fint. I hvert fall når det gjelder sol, og det er helt blå himmel. Temperaturen kommer til å ligge på rundt 18 grader, men dessverre, sånn i firetiden i dag, så øker vinden fra vest opp mot 11 meter i sekund. Men vi får nyte solen mens vi har den, og dere andre har en riktig god dag. Jo, god dag og godt nyttår til deg og alle andre i San Miguel de Salinas, og gode. Dere har bedre vær, det er ikke noe tvil om det. Ja, vi skal se vær i Stavanger, og så siden det er første nyttårsdag, så tenkte jeg at vi skulle gjøre et unntak i dag igjen og ta med kaffe i bloggen. Riktig, riktig godt nyttår fra alle oss i Merida. Vestkysten Lokal-TV vil ønske alle som bor i Stavanger, eller for så vidt uansett hvor du måtte bo, et riktig godt nytt år. Det var varslet kraftig nedbør rundt midnatt i Stavanger. Det slo heldigvis ikke til, så det ble en brukende kveld for de fleste. Temperaturen ligger på ca. 5 grader. Det er vel omtrent det han skal ligge på de nærmeste dagene, og det da. Det skal ikke være minusgrader før på torsdag. Og det skal ikke være mye regn. Det skal regne litt i ettermiddag. Det kommer til å gi seg i 6-7-tiden. Så kommer det bittelitt regn natt til onsdag. Men det er om natten, så ja, kanskje det kan... Nei, det blir regn, det blir ikke frost. Bare se her. Så det ser egentlig lovende ut. Lite regn på langtidsvarsel. Ja, praktisk talt ingenting da. Så det er jo en god start på det nye året. Ja, siden det er det nye året, så har vi jo veldig gode tid i dag, så derfor så tenkte jeg at vi skulle ta med kaffe i bloggen helt til slutt nå i dag. Så kos dere med den. Og som sagt, riktig, riktig godt nytt år til alle som ser på Vestkysten Lokal-TV. Ja, de som ikke ser også. Godt nyttår til alle, rett og slett. Dere forstår jo at Vestkysten Lokal-TV og RTV har veldig tette kontakter. Her er NRK Dagsnytt klokken 12. Ja, riktig godt nyttår, alle seere av kaffebloggen. Alle 14. Jeg lurer på hvor mange som egentlig ser nå. Jeg lurer på om snittet har kommet opp i en 17-18 eller noe der omkring, så har det faktisk økt litt. Og det er jo hyggelig det, da.
Sånn abonnementsmessig så er det jo faktisk ganske mange. 108 er det vel. Men du vet, en ting er å abonnere, noe helt annet å se på. Det er mange jeg også abonnerer som jeg ikke ser på så veldig ofte. Jeg må si at jeg har begynt å se veldig lite på han Pøgg for tiden. Det er liksom ikke der tiden min går så mye på Pøgg lenger. Altså, det er jo gjentagelser hele veien, synes jeg. Men ikke desto gjentagelser hele veien. Prøv med noe nytt da. Nyttårsforsett. Jeg har et nyttårsforsett. Jeg har jo observert det ute på byen og mute. Det er veldig, veldig, veldig få feite oldinger ute. Eller få? Det er ingen. Det er ingen feite som overlever til å bli oldinger. Så, jeg har sagt det før. Jeg har gjort det før også, er det ikke det? Men nå gjelder det. Nå skal jeg begynne å bruke disse trimapparatene som står rundt i parkene. Sånn som denne her. Så vil jeg jo da selvfølgelig bruke min wifi-vekt og overføre til datene til mobiltelefonen her og sånt sånn. Altså, du kan gjøre det, synes jeg er ganske sykt. Du kan dele det på Facebook. Dele vekten din på Facebook og Twitter. Eller øye med wifi-vekt. Jeg vet ikke om det er noen i hele verden som har aktivisert den funksjonen. I hvert fall ikke jeg. Skal vi ta med en nyttårshilsen som vi fikk i går? Bare noen minutter over midnatt. Men da satte jeg allerede og rendret en videoblogg. Så derfor så kom ikke den med gårsdagens eller nattens videoblogg. Så da får vi hilsen ifra Ole. Ja, det var med 2018. Godt nytt år fra Stavanger til Vestkysten Lokal TV og kaffebloggen til Arel Helgeland. Vi fikk opphold, men mye vind hver måned. Godt nytt år. Ja, får bare ønske deg riktig godt nyttår, du og Ole. Håper du får til noe med brøytingen. Kanskje betale piggdekkavgift når de ikke brøyter. Det er jo det liksom den avgiften skal brukes til. Den skal brukes til at det skal være mulig å kjøre uten piggdekk. Så det der må da... Det må da ordnes opp i. Nå må vi se om vi har fått noe fra San Miguel de Salinas i dag. God morgen her fra San Miguel. 1. januar 2018. Været her i San Miguel i dag kommer det bli fint. I alle fall når det gjelder sol, og det blir helt blå himmel. Temperaturen kom til like på rundt 18 grader, men dessverre, sånn i 4-tiden i dag, så øker vinden fra vest opp mot 11 meter sekund. Men vi får nyte av solen mens vi har den, og for dere andre ha en riktig god dag.
Åh, jeg misunner deg det været der, Ove. Se her hvor grått og trist vi har det da. Tåke og... Hva temperatur er det da? 6,5 grader. Det er jo ikke noe særlig. Nei, du holder bedre selv med Gvelde Salinas. Det er ikke noen tvil om det. Du kan nesten ikke se akvadukten. Det er jo ikke så langt bort. Det er jo nærmeste nabo vår, den akvadukten, men akkurat å se at den er der nå i tåken, det er ikke så lett. Jeg tenkte at det var vel greit å vise den videoblokken jeg lagde 40 minutter inne i dette her nye året. Du vet, den inneholder litt komplisert rendring, og for at det hele tatt skulle bli ferdig, så tok jeg ikke så alt for høytidlig på det heller, men sånn når det gjaldt nøyaktigheten i innstillingen og sånt. Så hvis du ser fem feil, så er det på grunn av at det er fem feil. Men jeg hadde i hvert fall bloggen ferdig opplastet 42 minutter over midnatt, og det synes jeg ikke var så gale tross alt. Nå skal dere få se. En typisk spansk tradisjon, det er midnattsdruene. Det vil si at du spiser en drue på hvert klokkeslag når klokken blir 12 midnatt på nyttårsaften. Og da selger de sånne spesialdruer som skal være lett å spise. Skal vi pakke den opp, da ser vi at det står uten skinn, står der. Så de har rett og slett fjernet skinnet for at det skal være lettere å spise det. Det inneholder to sånne bokser, og med midnatt så skal meg og andre spise hver sin sånn. Og jeg skal prøve å lage en video hvor jeg synkroniserer bildene fra TVE, og at jeg spiser disse midnattsdruene. Så får vi se hvordan det går. Men før vi spiser midnattsdruene, så skal vi spise dette nydelige pinnekjøttet. Pinnekjøtt i Spania, det er ganske spesielt, det må jeg si. Tusen, tusen takk til deg som gjorde det mulig. Pinnekjøttet er spist, og det er bare 2,5 minutter cirka igjen av 2017. Så det er på tide med denne tradisjonen, midnattsdruen, som får åpne boksen med de 12 druene i. Hele Spanien sitter klar med sånne bokser med druer. Noen sitter opp med vanlige druer. Disse her er spesielt lagt. Foranledningen nå er da uten skall. Det kan vel gjerne lønne seg å ha den første klar. Ja, det er enda en liten stund til, men det nærmer seg.
Du har med druen. Ja! Godt nyttår! Ja, vi får se skål. Riktig godt nyttår. Vi klarte det. Ja, det er jo ikke noe annet å si en riktig, riktig godt nytt år. Og nå skal vi vel ut og lage litt om været, tenker jeg, men det... Skal vi ikke bare se på været forresten med en gang? Sånn som det er. Ikke sånn som vi håper det skal bli. Nei, det er ikke akkurat mye å skryte av. Det er ikke i dag vi havner på uteservering, tror jeg. Nei, det blir vel en stund til det. Dessuten så har jeg mitt nye nyttårsforsett. For jeg har som sagt aldri sett noe sånn som en feit olding. De oldingene som står og holder på med treningsinstrumenten i parken her. Det er så lite feite at det er helt vanvittig. Jeg lurte bare på om jeg skulle ta og så avslutte med det jeg på Facebook i går korte for. Kortet ble til årets fineste sang. Men før det så kan man se, det står 73 merknader på YouTube her. Om noen av de er noe sånn som en hilsen, eller en kommentar.
Nei, men både Knut og Raffen, de takker i hvert fall for det gamle året, og Raffen takker til og med for videoene mine. Ja, det er for godt at det er en eller to, alt i alt, eller gjerne tre, så liker de. Ja, altså liker jeg de selv også, eller gjør jeg det, jeg vet ikke, jeg ser de ikke selv. Jeg synes det er så flaut. Men nei, det var ikke flere kommentarer. Så da er det rett og slett bare tid for å avslutte denne årets første kaffeblokk. Og vise den beste sangen som ble utgitt i Norge i fjor, i 2017. Det er fremdeles veldig uvanlig, eller? Se at det er 2018. Nå omtaler 2017 som fortid, men jeg tror jeg skal klare å unngå å skrive feil her i grafikken og sånt, altså. Men vet du hva, det var et år, eller om det var i 2002, hvor det sto 2001, copyright 2001, i slutten på NRK Rogaland-lokalen til langt ut i februar. Så det går an å gjøre feil. Det er menneskelig. La meg bare håpe på de, la oss oppsummere nyttårsforsetten. Altså, jeg skal ned i vekt. Alle mine venners problemer skal løses. Parker skal bli rik. Det siste var så urealistisk at jeg vet ikke. Men det hadde vært veldig kjekt i hvert fall om man hadde hatt penger nok til å vanlig livsopprettholdelse, sånn at jeg kunne bodd her i byen, ikke med å bo bort på Mallorca. Jeg trivs jo ikke der, da. Det er en turistplass, og turister trivs på Mallorca, men på Parco så kom jeg fra en San Lázaro, og det er helt annerledes å bo på Mallorca. Nei, vi må ikke mimre vekk dette her. Jeg hadde jo sånn en fin avslutning nettopp. Skal vi ikke bare si at vi prøver å ta vare på hverandre? Vi prøver å bli kvitt overtro, sånn som kristendom og muhammedanisme, og bekjempe det, sånn at folk begynner å bruke hoved i stedet for å fantasere om guder som skal komme og hjelpe dem, eller MDG som fantaserer om flygende busser og biler. Altså, begynner å bruke hjernen. Skal vi ikke prøve å gjøre 2018 til det året folk begynner å bruke hjernen? Og alle som begynner å bruke hjernen blir ateister, for de er jo nødt for å se galskapen i det de tror på. Ha en riktig, riktig god dag, riktig godt nyttår. Her er den beste sangen fra 2017. I made your friend park the other day. She smiled and walked away. I stopped and tried to find her name in my mind, but it must have slipped away somewhere down the line. Gaza, I'm for real, they will not.
Sometimes I feel like I'm lost in my head, like I'm already dead. But then I hear someone like you call my name, and it's just like nothing's changed, like it's all have stayed the same. Kaffebloggen, en alternativ blogg om kristendom, politikk og annen overtro. Kaffebloggen hver dag på YouTube, klokken 12. Imagine there's no heaven, nothing to kill or die for, and no religion to. If you don't have any art, you're pretty much lost. Historien om menneskers onde handlinger og lidelsene det tøft påfører andre er mange. Besøksvenner, villige hender og store hjerter som vi ikke hadde klart oss uten. En eldre dame fra Vegårsheimet sa det slik: frivillig arbeid gir en god følelse. Da har han ikke taksameter på. Kjernen i frivillighet er nettopp at vi gjør noe fordi vi synes det er riktig og viktig, ikke for personlig økonomisk vinning. Med dugnadsånd har vi gjennom generasjoner skapt det fundamentet vi står på sammen i dag. Og styrken ligger nettopp i at vi har skapt det sammen med våre egne hender, at vi har gitt av vår tid, delt av vår kunnskap,
får ta personal. Hei, jeg heter Dag. Jeg har grunnlagt et firma som heter Oppdag AS. Vi driver med utvikling, produksjon og salg av maritimt verktøy og utstyr. Det jeg vil vise dere i dag, det er en liten ding som heter Canvas Buddy. Dette er altså Canvas Buddy. Den er lagt for å sette på i en stridig og vanskelig kalesjo. Måten vi bruker denne her på er at vi trer den gjennom hålet i kalesjo. Sånn som dette. Den enden her, den skal ligge mot knappen. Den hole enden her, den skal ligge mot knappen når vi begynner å trekke dette til. Og den opereres på følgende måte. Hjelp til med andre hånda, og jekk og brekk presenninger eller kalesjo på plass. Sånn som dette. På samme måte andre hålet. Sånn som dette. Legg den enden mot knappen, og jekk den på plass. Så er kalesjo på. Så har vi en annen funksjon av Canvas Buddy. Den kan også ta av i en stridig kalesjo. Så for eksempel har stått over vinteren og blitt harer, og kanskje det er lav temperatur. Og vi har funksjonen hvor vi kan ta av kalesjo også med denne her. Og denne lille lippo her, den er stukken 45 grader ut av lengderetningen på verktøyet. Den brukes på følgende vis. Dere ser her er det et kutt som går opp her. Alle hjerter i knappekalesjer er formet på denne måten. Kutt, kutt. Det er kuttet her. Det utnytter vi. Vi tar og trer dette, denne leppa her imellom kalesjer og båten. Så vi er sikre på at vi er mellom kalesjer og båten. Så vrir vi verktøyet rundt på denne måten her. Nå har vi vridt til 90 grader. Og nå har vi vridt til 180 grader. Og på den måten så bare sletter man av. Jeg gjentar på den andre. Den leppa inn imellom her. Via kuttet. Legger det og bruker andre hånda til hjelp. Nå tar jeg bare 90 grader. Og bare smetter den rett av. Det var det jeg hadde å fortelle om Canvas Buddy. Jeg håper det er et verktøy som dere liker, og jeg er 100% sikker på at dette fungerer godt på knappekalesjo. Takk for meg.